klar for rock lignende feil. Instamatch? Eller Instamap? Instamirage? Engine, da. Åja. Ok. Åja, okay. Oh, vi spiller mot Godsend-laget. Ok. Laget? Ja, det er jo Godsend sitt jentelag, ikke? Faen, ja. Det er jo Nessa, Hedje, Sana. Ja. Hvordan er det? Han pikker. Gikk oss. Kom da. Bra trade. One snake. One snake, one banana. Snake. Snake? Jeg har aldri hatt det kvalitet, men... Nei. Nei, så ta på meg! Nei, det må jo være køtt! Kom til meg. Bananen din. One med. Med kjøkker jeg. Mitt død. Jeg fikk ikke kontakt. Det er noen her, altså. Kombo. Det var en til her. Jeg må løre. Nice. Blisk. Tight. Long. Ja, ah, det må jo være kødd! Det må jo være kødd! City fading. I'm in the smoke. Mellu temple her, Care. Care temple, Orange. Temple. Nice! Ah, det er jo så lett. Det er jo lett, faktisk. Det er viktig om go kill nå for å vinne. Viktig om go kill. Det er mitt. Det er mitt. Nei. One for you. Ja. Måla. Det er sønt. Tight. A-side, default. Oh. Donut. Donut. Kan han bare vinne der? Nei, jeg sa vilt. Jeg skjønner ikke hvordan vi er så trege. Altså, vi... Men det var fint å liksom close her også på setet. Det var fint hvis han vant den ånden her på oss. Mikrofonen. Oh my god, nice. Good job. 3 B-sides. In temple. Fire in the hole. On site.
Insight. En banan. Nice! Good job, guys. Good job. One tap. Huh? Hoppen, ja, hallo. Ja, bobo. De falt død. Vær kjent sett, han. Vær kjent sett igjen. Nei, den. Baller ned. Fast. Det også, han. Nei, protect, det er ikke bra. Team, go kill. Sånn timen. Den der er egentlig jævlig fett. Nice. Han finner, kan du smoke bottom con igjen? En døra. Her lå en til. Smoke bottom con. Bra short? Ja. Hva faen er? Det var også på kondom igjen, så jeg kan bare oppe. Det er nøgge. Ok. Han trakk. Det ringer min. Jo, han står bare i kjørsmåken din. Det er kult. Uge, ass. Uge. Kjempekult, faktisk. Nice. Smoke funket jo. Ja, funket skam bra. Hva synes du, Uge? Nei, jeg drepte Uge. Ja. Ja, Muffin, jeg tror du skal droppe meg noe, jeg. At du har Muffin som kollega er ganske sykt. Så droppe meg for mas? Du vet jo penger til en M4. Jeg kunne jo bare funnet. Det må jo være kjent, faktisk. Ja, push på size. Ha. Jep, ja. Ja. NT, ja. Ja, vi er side. Post, jeg. Planter. Planter er død, så hun er belt. Nice. Veldig bra. Veldig bra. Oh no. Jeg hittet alle. Wow. Ja, Glocken hadde vært. Ja, Glocken hadde drept alle. En kitchen. En palace. Palace. Short er død. Kitchen død. Fortsatt palace, eller? Ja, han er. Det er palace. Nice. Fyra. Nice. Siste kon høyre. Ned til kon. Window. Mot window. Hoppa liksom mot. Short. Short. Det er default på ham. Nice. Nå er det en trippel. Er det vår toxic smoke midt på seg? Nei, det er deres drawing. Det er Shadow, da. Jeg kommer Palace snart. Shadow og Claire. Kan ikke sette mulig dårlig. Ja, den er dritt. Skal du gjennom? Nei, jeg skal ikke gjennom den. Jeg kan hoppe opp tikken. Jeg holder opp tikken nå, bare. Ja. Kan gå rops på den. Ah, ok. Nei, jeg må ikke sette. Beg og short. Og da er han meme lord, da er jeg tiltet. Ja, det er gap i setsmåken, altså. Gap i setsmåken. Stort gap i setsmåken. Oi, bare redd litt. Husker vi da? Hva er det kornelsen her? Hva er det? En bak ticket. Ja, dø. Jeg er så kutt. Remote bank. En triple. Triple dø. Han gikk inn set. Dø på bæret. En ny stairs. CT. Men tenk litt. Bare trade meg, la meg bare gå litt. Jeg kan da, først og høyre. Jeg fikk den killen der, ass. Multi, kan du stå her? En kommer til å komme short på dere. Du står liksom på siden av meg ut av første kontakt. Jeg ser short.
En market. Åh, oh, to market. Siste to market. Siste to market. Siste var opp i market. Mot deg. Minus 7, tilbake. Hopp over det. Han har satt opp på det kasse. Hopper forbi. Det er lett. Det er du som planter helt toksik. Jeg kaller jo to market. Så planter du på market. Du plantet ikke for market. Det var jo åpen da. Du plantet vidt på site da. Fy faen, var det mye elo. Å, disco han. Jeg tror alle har test på når det går. Jeg håper de test på. Ah, boostet. Go for eggs. Oi, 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 victim på oh! Oh, ace på victim! Woo! Sheesh! Disco in old fire. Begge to, eller? Gjør det. Ingen av oss. Wow! Hvem som kommer med Mollyen? What? Ja. Se Mollyen oppe der! Hvordan kom den oppe der? Mappen, se da! Ja, men det er noe hvis du kaster den på det kloss og spenker den, tror jeg. Det har jeg aldri sett før. Ah, så kjedelig, jeg vet ikke. Bli etter den. Bli etter den. Ja! Ok! Jeg får! Åh, gi meg den da! Da beit jeg deg, jeg kan drepe to. Nice. Kom her i hvert fall. Der skal jeg, masse med. Ute. Boen er på fart. Er så ute. Nei, så inn. Hvorfor var du så langt inn da? En til. To til, site. Ah! Først begge site. Denne site. Det er B. Siste B, han er low, midt på site. Du har kit. Planter default, liksom. Han er empty, bare. Hoppa ned. Han. Bra. Han er nesten, se på. Hva fint? Han gjorde akkurat det samme for meg. Altså, jeg blir wide. Det er ikke sjans. Jeg ringer på det. Hoppa site. Siste er backside. Bra. Veldig bra. Buffert! Muffin er på i dag. Jeg er gud. Absolutt ikke. Har du sett dem? Ja, men du er jo impact-fraker. Du vinner runda. Bare save hvis vi ikke får noe til. En min. Jeg har pack. Ok, jeg kommer. Ja. Kommer close meg nå. Ja, min da. Så lenge du ikke dør, så... Jeg har smaket de av. Jeg har bare konen. Close. Men da, jeg holder ikke lenger, jeg holder ikke. Begge. Begge. Jeg holder. Ja, opp. Ikke deg nå. Ah, oh! Let's go! Impact Rex, Martin. Ja, da så vidt jeg skjøtt. Åh, ja. Det var så vidt du skjøtt. Ja, men før. Da var det bare det du så du fikk. Ah, ja. To lang, en default, en lang. En har tagget 50. Ja. Akkur. Ok. AV1. Og sub. Og sub, ja. Det er synd. Det blir så dyrt. Ja, men det er greit, ja. Bomba. Nei, jeg skal ikke sånn. Ja, bomba! En til, to, en holde guard. En kon, en kon. Så øver vi. Ghost by. Oi, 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 boys. Der er det gode, boys. Bomba! Wow! Let's go. Når du troller, Momo, så må jeg rydde opp. Ja. En til. Molo deep bank. Nice. Yes! Fikt, boys. They made us work for it. Ah, no problem for carry, guys.